Langt fra Per Ove Ludvigsen. Jan Ove Pedersen. Første skuddet fra Brann. Utenfor. Ja, der ser vi Kjetil Løvik igjen, som ikke fornekter seg. Han bruker veldig kort tid fra å være feilvendt til å bli rettvendt, og sender i vei en skudd som er nære å gå inn i borteste kryss. To gode muligheter, to sjanser de første to minuttene her på Nadderud. En veldig